Jonas Gahr Støre, kan du begynne kanskje med å beskrive Ingrid Evne for meg? Ja, på denne sorgtunge dagen hvor vi altså har mistet Ingrid Evne, så kommer hun til meg som et engasjert blitt utrettelig menneske på politikk. Ingrid trodde på politikk, hadde mange verv fra ungdomstiden oppover, tok tak i små og store saker, hadde et bredt internasjonalt engasjement de første årene, og nå skulle hun stille til gjenvalg som ordfører i Malvik kommune. Og det beskriver hele hennes store engasjement, men ingen som møtte Ingrid var uberørt, for hun hadde alltid engasjement, et spørsmål, en kommentar, en latter som preget henne og som merket oss. Hvordan berørte hun deg? Ja, jeg har kjent henne i veldig mange år. Vi var i samme partilag her i Oslo, Internasjonalt Forum i Oslo Arbeiderparti. Og der var hun opptatt av nedrustning, internasjonal solidaritet. Jeg husker hun hadde stort engasjement da jeg var utenriksminister med melde inn synspunkter, engasjement. Og nå i de siste årene, en som kunne sende sms hvis noe var tungt og gi støtte. En som søkte råd, og i det hele tatt et utrolig levende menneske. Og jeg vil si i dag fra politikkens side, nå er det det medmenneskelige vi fokuserer på, at i dag har Arbeiderpartiet mistet et av sine aller største politiske talenter. Og det er selvfølgelig dypt smertefullt, i tillegg til at vi har mistet medmenneske Ingrid. Du kjente henne personlig. Hva er dine beste minner fra de møtene dere har hatt? Ja, de er veldig mange. Om det er arbeidet med en politisk sak hvor vi kunne trekke på hennes kreativitet og engasjement, eller om det er den gode latteren i en pause eller ute i sosiale liv. Det er veldig mange bilder som kommer av henne. Og det tror jeg også preger oss i dag når vi møtes. I Trøndelag selvfølgelig, som er mest berørt. Innbyggerne i Malvik kommune er dette en spesielt tragisk for. Selvfølgelig familien, men igjen, det er veldig mange her i Oslo i dag som kommer sammen for å ta godt vare på hverandre og minne Ingrid. Og så skal vi drive valgkamp når denne dagen er over, og det skal vi gjøre med inspirasjon fra det engasjementet som Ingrid hadde. Så i den grad du vil påvirke valgkampen, så tenker du at hvordan vil det? Nei, i dag driver ikke vi utadvendt valgkamp. Det er ikke tid for det. Men jeg tror jeg vil gå til denne valgkampen og tenke at det må bli Ingrids valgkamp. Det må bli hennes engasjement, og det er så mange saker hun brant for. Det å sikre folk hele faste stillinger og en lønn å leve av, det kan man godt si i taler, men Ingrid gjorde det. Så det er jo en av våre viktigste saker i denne valgkampen, og det å stå og kjempe for det, tror jeg vi kommer til å gjøre med fornyet kraft etter det vi forferdelig opplevde i dag. Hun var ung, hun var kvinne, hun var ordfører. Vil du si på mange måter et forbilde? Ja, en forbilde for veldig mange. Både unge og eldre, men mange unge jenter så jo at det som kanskje ser umulig ut, er mulig. Og Ingrid var den første til å si det. Jeg vet at det er veldig mange yngre jenter som har tenkt at kanskje jeg kan ha motet til å satse videre. Og Ingrid støttet dem. Men nå var hun på en måte midt i livet også, slik at hun inspirerte unge og eldre. Og igjen så sier jeg at vi i dag har mistet et av våre største politiske talenter. Kjenner du personlig på sorgen nå i dag også? Jeg kjenner veldig sterkt. Altså, da jeg hørte om ulykken, så var jo enda håp om at Ingrid kunne klare det. Kjæresten hennes og Ingrid er da bekreftet døde, og det er veldig, veldig sorgtungt for oss.